Programmet med respekt for seg selv har et juleinnslag i disse dager. Ja, så også vi da på Topp Opp. Ja, så da tenkte vi at det var like greit å be Dag Ingebretsen og Morten Diesel Dahl og resten av pikekoret om å åpne dette programmet. Ja, slik kan det da også gjøres.